Hallo folkens, før denne matchen her nå starter, så vil jeg at dere skal sette igjen en tommel opp på denne videoen her. Sette igjen kanskje, kan vi nå 120 likes på denne videoen her. Så før vi starter nå, så vil jeg at dere skal kommentere på hvordan dekk dere bruker, og så abonnere hvis dere har gjort det. Vi er veldig nærme 4000 abonnenter nå, så hvis dere kunne delt denne videoen her med deres venner, og kanskje resten av mine Clash-videoer, så hadde det vært kjempeheftig. Men vi får starte nå med å se på videoen, så let's go! Alright folkens, da starter vi med første runde hvis vi spiller mot en som heter Mo Hulk. Jeg har et ganske... Det dekket som jeg bruker nå er egentlig ganske heftig. Jeg ble skikkelig forelsket det, for å si det sånn. Men når jeg viste det til Lloyd, da han bare, nei, det likte jeg ikke. Så han prøvde å lage et nytt dekk, men jeg bruker det som jeg har laget, for det er mye bedre, synes jeg, personlig. Men dessverre så klarer han å ta ned ballongen min. Da setter jeg ut en kjempe på venstre side. Han får ikke gjort så veldig mye skade på høyre tårnet mitt. Han får ned et par hundre liv på den siden. Så setter jeg ut, hva setter jeg ut nå? Skal jeg sette ut lakeier? Ja, jeg setter ut lakeier for å ta ned kjempen. Alright. Vi får se da. Klarer han å få gjort så mye skade? Jeg vet hvertfall at nå kommer alle skeleton armyene til, eller armyene, alle skeletons til å ta ned min kjempe. Og mest sannsynlig også... Nei da, det gikk ganske bra det. Det gikk ganske bra. Men nå har jeg litt for lite elixir til der, så tar jeg ned prinsen med... Riddere! Hvorfor sier jeg riddere? Jeg er trøtt når klokken er ett om natta. Jeg skal lage videoer og grinde som bare det. Men, tror vi får ned venstre tårnet nå med nissetønnen? Det gjorde vi, yes! Vi ser det som om vi får ned høyre tårnet. Vi mangler ett slag på den. Og så her nede, jeg tror jeg setter ut Hogrideren på høyre siden nå. Yes, det gjorde vi. Og da setter han ut et kjempe. Et slag på høyre tårnet, og så er den nede. Wow! Ok. Da er det egentlig bare å rushe til... vi må jo spare elixir først, men vi må også rushe til kongetårnet hans for å bare få ned det så kjapt som mulig. Han får ikke gjort så veldig mye skade nå, uansett. Og så er han nede. Wow! Hva er det, folkens? Jeg skal komme til å skippe til neste runde, så... Stay up to the man. Alright, folkens, da starter vi runde nummer to. Vi skal faktisk spille mot en nordmann. Han er fra Norge. Han er i klanen aktive nordmenn, og han heter Watt. Ok, men så klarer vi å få ned hans bueskytter, eller Expo. Hvorfor sier jeg bueskytter? Det er Expo. Alright, han klarer å ta ned alle de der, ja. Ikke bra. Men det får vi gjort noe greier med, vet du. Vi tar ned tårnet hans nå snart, vil jeg tro. Oi. Yes, vi tok ned høyre tårnet hans. Wow, det gikk ganske kjapt. Wow. Jeg elsker det dekket her, altså. Det er skikkelig OP. Synes jeg i hvert fall, da. Eller enten så er det OP, eller så er det jeg spiller mot her oppe i replaysa. Skikkelig noobs. Ok. Valkyren klarer ikke å komme seg bort til heksa, men... Litt grann skade fikk henne, men ikke nok til å få henne ned. Jeg husker ikke om jeg bare ignorerte de gnomene der, men ja, det gjorde jeg. Jeg ignorerte den. Heksa går ned nå, og så har jeg kjempen på venstre siden. Klarer jeg å få tatt ned venstre tårnet hans også, eller klarer jeg det ikke? Kom igjen nå. Kom igjen, nei. Og jeg tror jeg kommer til å klare det nå, med alle de skjelettene der. Da kommer det til å gå kjempeskjapt. Hadde jeg også hatt Rage nå, så hadde hele tårnet bare brrrr. Ok, jeg klarte det ikke. Jeg har 501 HP igjen på han enemy sitt tower. Og så tar han den samme... trikset som jeg gjorde på han da. Men jeg tror han klarer å ta med det. Eller så var det akkurat ikke. Nei, det var akkurat ikke. Ok, møter vi på en heks. Får håpe at Valkyren klarer å ta ut heksa nå. Noe jeg tror hun kommer til. Ja, det gjorde hun. Hun klarte det. Og så er det kanskje ett slag, tror jeg. Og så en kule på det tårnet. Og så er den nede. Der var den nede, ja. Yes, nice. Da er det vel egentlig bare å prøve å rushe. Og tatt ned det kongetårnet hans. Og så får jeg egentlig bare sjekke hva som skjer. Right. Han setter ut Baby Dragon, og jeg tok ned prinsen hans med skjeletter. Skjeletter, ja. Masse skjeletter, da. Skjeletter, ikke skjeletter. Jeg er dritrøtt nå, Jens. Men ja. Ser ut som tårnet skal gå ned nå. Et slag til nå, og han gikk ned.
Yes! Han gikk ned. Og det ser ut som det er enda en kamp, så da kommer jeg tilbake med neste kamp. Så vi snakkes. Greit, folkens. Da er vi tilbake med enda en replay av det dekket som jeg har falt. Som jeg har blitt skikkelig forelsket i. Jeg skal spille mot en som nå heter Monterio. Han er i Barbar Gang. Barbar Gang. Yeah. That's what I say. Yo. Jeg bare kjeller. Ok. For å sjekke, klarer jeg å få gjort noe skade? Oi, oi, oi. Det var ikke så veldig mye skade jeg fikk gjort på tårnet hans. Jeg mener at han kommer til å få ned tårnet ganske kjapt, hvis ikke jeg får gjort noe spesielt. Oi, oi, oi. Det ser ikke bra ut. Det ser ikke bra ut. Eller gjorde det. Jeg klarte akkurat å redde det, og jeg får ned tårnet hans før han fikk ned mitt. Noe som var ganske bra. Så, wow. Det var awesome. Så går jeg ned der da. Wow. Ikke bra. Ok, nå skal vi klare å få ned tårn nummer to også. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Med nissetønnen så tror jeg at jeg klarer å få ned det tårnet, og det klarte jeg. Og så er det egentlig bare å spare litt eliksir, og så bare kaste ut kort. For nå har jeg egentlig ikke noe tape som rusher enten på den siden og den siden, egentlig. Så, ja. Det blir spennende dette her. Klarer jeg å ta ned den? Og på hvilken måte tok jeg ned det tårnet hjem på? For det husker ikke jeg, det er et to eller tre dager siden jeg har recordet inn dette her. Så yes. Ok, ok, ok. Vi setter ut. Hva setter vi ut neste? Blir det lakkeier eller yes, det ble det. Det ble lakkeier. Og vi tok ned musketeren hans. Og så blir det fight. Dragefight. Jeg tror jeg setter ut en kjempe nå. Eller nei, jeg satt ut en ballong. Noe som er ganske bra kombinasjon er jo da en kjempe og ballong som er dritbra, gjør dritmye skade og er kjempebra. Bra, bra, bra. Og der gikk tårnet hans ned. Og nei, ikke enda. Der gikk tårnet hans ned. Så yes, det var 3 kroner på meg. Så hvis dere folkens likte denne videoen her, så vil jeg at dere skal sette inn en tommel opp hvis dere har gjort det. Abonner, kanskje vi når 4000 etter denne videoen her. Også kommenter på hva du bruker av dekk og alt mulig, og så snakkes vi senere. Ha det, folkens.